Bakke-Jensen, vær så god. Først vil jeg takke interpellanten for initiativet, og så får man vel halvveis be om unnskyldning for at man bruker viktig tid som egentlig kunne ha bruktes til å være i Holmenkollen og sett sprint. Jeg kommer også fra en fanatisk sportsinteressert familie, men det finnes av og til ting som viktigere. Først litt til begrepet næringsnøytralitet. Her føler jeg at Arbeiderpartiet holder på å gå skoene av seg. Der en politiker av betydning som har brukt begrepet næringsnøytralitet. Han het Jens Stoltenberg, og han innførte det under sin første regjering. Hos Høyre har det aldri vært noe begrep eller noe verktøy. Så til en del av det jeg vil kommentere i det som har vært i debatten. Når det gjelder Alcoa og prosjektet i Hammerfest, det faktisk sånn at det ganske bred politisk enighet om at Finnmark og Nord-Norge nå fremstår med ganske gode muligheter innenfor både energi og innenfor mineraler. Det i alle fall sånn når man teller antall ministre som har vært nordpå og fortalt om den rød-grønne fremtiden, at det i hvert fall tverrpolitisk enighet i Arbeiderpartiet om at her finnes både energiressurser og mineraler nok der oppe. Det gode grunner til å legge planer der man kan ha forhåpninger om å utvinne energiressurser både fra olje, gass, vind, havstrøm og vannkraft. I tillegg vet vi at prognosene for å finne store mineralressurser stor. Det finner vi til og med i statsbudsjettet, der man bevilger godt med penger for å lete dem opp. Da det ganske så ufattelig defensivt å bruke et tvert nei når man får en forespørsel som den man fikk fra Alcoa. Det naturlige svaret kunne ha vært hvordan passer dette inn i et klimaregnskap der man inkluderer de andre energiformene man nå skal utvinne. Vil kanskje kombinasjonen av vind, vann, strøm og gass øke mulighetene for at man kan realisere utbyggingen av linjer, som igjen kan øke forbruket av fornybar energi? Et spørsmål man kunne ha stilt seg var, hva vil dette si for klimaregnskapet at vi kombinerer utvinning av energi og foredling av mineraler så nær energikilden som mulig? Og kan det faktisk være sånn at det kan ha positiv effekt på klimaregnskapet at vi videreutvikler denne industrien i Norge, hvor vi, og der det ingen som uenig, beviselig veldig gode på det her? Et spørsmål man kunne ha stilt seg, det var hvilke utslag gjør det seg i klimaregnskapet at vi eksporterer gass som forbrennes urenset, målt opp mot et sånt industrieventyr som det her. Jeg registrerer at svaret fra parlamentarisk leder i Arbeiderpartiet, Helga Pedersen, var tvert nei, og jeg registrerer ikke at her noe forsøk på å nyansere det svaret under denne debatten. Det, finner jeg ganske så beklagelig. Så det sånn at vi opp gjennom årene i de siste månedene har fremmet noen forslag i forhold til det med å prøve å tenke helhetlig på det her. Vi har fremmet noen forslag der man prøver å se helhetlig på en strategi om mineralutvinning. Da har man fått nei. Det ligger i dag til votering et forslag der man prøver å se helhetlig på energipolitikken. Jeg ikke villig til å vedde rødvin på at vi kommer til å se et ja her i denne sal til et sånt forslag heller. Da det faktisk sånn at man ikke bare inviterende overfor næringsaktører og overfor investorer i forhold til den industripolitikken man vil vise frem. Man fremstår av og til som ganske avvisende. Takk.